Jeg vet, Arne. Ok. du glemmer aldri den. Ok. Jeg trodde egentlig det var... This is all wrong. Nei, oi. Det kanskje ikke lov å si. Selvsagt, det lov å si. Det jalla jalla. Vi tilbake nå. Vi tilbake. Helvete. Det veldig hyggelig, Birk. Du, det kjempehyggelig, og det veldig fjernt og veldig rart. Det jeg har vært tilbake igjen, men det føles godt. Ut av trening. Men det kommer. Så, hva er podden? Hva er podden? Hva er podden? Ja, nei, vi jo da bilprat. Velkommen tilbake. Velkommen tilbake. Vi starter nå på vår tredje sesong. Stemmer. 26 episoder, var det så? Ja, eller det blir en 26 i dag. Det blir en 26. Så vi har levert litt. Vi har levert litt, og vi skal fortsette å levere. Vi finnes enda, altså. Vi gjør det. Ja. Vi har vært off lenge. En liten ferie, men det er som alltid, det er lov. Det er lov. Og nå er vi i hvert fall tilbake igjen, og ja, faen, jeg er excited, ass. Skjæld, ass. Skjæld. Vi må nesten introdusere oss selv på nytt. Ja, du vet hva, det synes jeg. Jeg vet i hvert fall at vi har fått noen, et par nye øyne fra gjennom plattformene, ikke sant? Så vi kan jo egentlig bare ta en liten sånn introduksjon, så jeg kan jo bare starte med å spørre deg, Mats. Hva heter du, hva driver du med, hvor bor du? Ja. Og ikke, vi er en bilprat der hvor vi prater bil. Prater bil og har biler. Biler. Og så, vi driver kun med biler, typ. Ish. Ja. Så hva, ja, da, mitt navn er Mats Grytten. Jeg er den ene halvparten av Bilprat. Og i dag er vi på? I dag er vi hos Birk Haugstad. Stemmer. I leiligheten hans, i kjellerne. Men også på video for første gang. Ja, eller vi vet ikke om vi publiserer, men vi har nå i hvert fall prøver å teste ut litt gear da. Så det er han her. Ja. For de som ser, og Gearhead. Det er Mats bare, det blir jo bare Mats. Ja, ja. Mats er. Ja da, så jeg er 29 år, fyller fader meg 30 år nå i 2021. Uff, faen meg, herregud. Gammel. Det er, ja, jeg har ikke lov å ha noe bilinteresse da, vel, når du blir snart 30. Stoppa å telle når jeg ble 25. Ja, sånn var det. Og så, ja, min daily er en AMG C63S, eller Mercedes-Benz da. Og hvilken sportsbil er da sportsbilen din? Nei, det er da min sportsbil. Daily og sportsbil. Ja, riktig der, ja. Der har vi den der, ja. Skulle bare ta sånn. Ja, ok, min daily var jo egentlig en Berlingo, faktisk. Ja, så bare for å lande litt ned på jorda. Ja. For, okay. Ja, det skal jeg sies. Men da, dessverre levert tilbake Berlingo, og nå kjører jeg C63 som daily. Mm. Vet ikke om jeg skal gjøre det for evig, men det finner vi ut av i løpet av denne sesongen. Ja, fordi du har jo snakket om å bytte, men vet du hva, det skal vi gå inn på senere, for det er en helt annen samtale. Ja. Og så driver, for de som ikke vet, så driver meg og Birk et firma sammen, og det blir også mer om i podden. Stemmer. Vi tar det lenger ute der. Men det er bilprat der. Dette handler om. Riktig. Og det er det vi skal prate om i dag. Stemmer. Men du er Birk. Hvem er du? Hva driver du med? Hvem er jeg? Jeg heter Birk, som sagt. Bare sånn, tar det kjapt på fornavn, og så... Nei, som sagt, jeg heter jo Birk, og jeg er da, for dere ser han her, riktig, og han driver med, jeg jobber med eiendom og aksjer, ja. For det meste, og så har jeg et selskap med Mats, som vi bygger opp, og så lager vi podcast og slik og slakk. Jeg skal snakke, slik og slakk? Slik og slakk, ja, slauki, slauki. Jeg har også noen bil, per nå... nå som du spør meg, så skal jeg faktisk bare holde igjen. Den ene må jeg holde igjen, yes. Men jeg har en Mini Cooper S 2015-modell, da F56-modell. Den har dere hørt litt om før. Jeg skal gå litt inn på etterpå hva, jeg forandret den litt. Men jeg har definitivt endret bilparken min litt grann. Så det er blant noe det jeg tenkte jeg skulle fortelle litt om i dag. Jeg føler jo at episoden kommer nok til å handle litt om det i dag. Det tror jeg er litt viktig, og jeg tror det er veldig gøy for seere, fordi jeg tror de, i hvert fall de tre... Og lyttere, men jeg mente lyttere. Jeg mente lyttere egentlig, og så glemte jeg ikke seere. Stakkars. Jeg sa seere, men mente lyttere. Men vi har faktisk seere. Unnskyld. Men vi har vel, i hvert fall sikkert, de tre, fire foregående episodene snakket om
at du skulle ha deg RS6. Husker du, vi har snakket om veldig mange biler du skal kjøpe deg, som du faktisk ikke har kjøpt. Tenkte folk, har han det bare i kjeften? Jeg kan bare bekrefte i dag, han har det ikke bare i kjeften. Ja, det, ting skjer, men det skjedde fort. Og, i hvert fall, vi er jo, det er jo en sykdom, det greiene her, for dere som er kanskje... Hvor gammel er du? Jo, hvor gammel er jeg? 25. 25 år? Det sa jeg kanskje ikke. Nei. Jeg er ung fyr. Sånn er det. Hvor er du fra? Mange sier at jeg er fra UAE, men jeg er egentlig fra... Du er fra UAE. Jeg er ikke fra UAE. Hvor fader er det der sjaman alt? Sjaman. Sjaman, sjaik. Nå skjønner du hva? Nei, jeg er fra Asker og norsk opprinnelig, men jeg begynte å ligne litt på som jeg er fra UAE. Jeg kunne gå til Laken, men... Og det, for det som, hvis vi poster denne videoen, så skal du på en måte kind of ta din egen stemme på hva, hvor noen han her er fra. Men, ikke norsk hvertfall. Ikke norsk hvertfall. Og med tanke på at vi snakker så mye om biler, og at vi har gjerne noen ganger hatt flere, og at vi bytter, og ditt og datt, og har hatt mange temaer på det tidligere. Så for dere som kanskje sitter der og hører på, og tenker, ja, shit, jeg har gitt denne podcasten en sjanse, ja, det er litt nerdy det greiene her, og det er jo nesten en sykdom det greiene her med at vi ønsker å bytte. Det er liksom en del av gamet, og det er en del av mora. Jeg føler det. Og om ikke bytte permanent eller noe, så er det i hvert fall det der med å i hvert fall titte og researche og... det er jo en del av ritualet. Og gå og prøvekjøre og liksom sånne ting, liksom for det er en rus. Ja. Det er skummelt å si, men det er nesten det, sant? Ja. Da kan du i hvert fall ta opp at vi kan jo oppdatere litt. Hva er det vi har gjort i det siste? Det er jo noe vi kaller vår faste spalte i hver episode, egentlig. Hva har vi gjort siden sist? Det er vår faste spalte, og så har vi bilnyheter. Den vet jeg ikke om vi får til i dag. Jeg tror ikke vi tar den i dag, men kanskje neste? Neste. Ja. Bilnyheter, føler jeg, denne episoden her, er... altså, det sier seg selv, egentlig. Ja, stemmer det. Og... jeg vet jo litt om hva for så vidt du har drevet med det siste, Mats, men kan ikke nevne et par ting du har holdt på med, og vi har jo også gjort litt ting sammen, men vi kan jo eventuelt komme inn på det senere. Ja, det er jo, når er vi spilt inn sist? Dette var romhjula, tror jeg, vi spilte inn sist. Så det er jo det er ganske lenge siden. Men det har også vært, vi har trengt en pause, men nå er vi superklare for å starte, så vi har gjort litt forskjellig. En av tingene, jeg har fått ny jobb da. Ja, men altså, det tror jeg kanskje vi lufta litt sånn små... Vi har ikke lufta det, nei. Ikke det der. Vi har ikke lufta det, ok, greit, jeg strekker det rett tilbake igjen. Jeg har fått jobb som instruktør på Trackday. Ah, ok, I see what you did there. Mm-hmm. Men vi har lufta det, at du... Den, ja, ok, den greit, andre, den andre. Men hva faen, det stemmer det, jeg har nesten glemt det allerede. Ja, men jeg har ikke til, hva heter det, tiltrådd. Jeg har ikke bytt. Jeg har ikke tiltrådd. Nei, så vi vet ikke hvor mye jeg skal kjøre heller, det skal jo sies. Men jeg har fått forespørsel om å være instruktør, eller fått forespørsel om å søke. Og så har jeg søkt på en jobb som instruktør på Trackday Norway, på Rudskogen og Gardermoen Raceway. Ja, for jeg visste ikke at du kunne... Altså, jeg visste at på vått og altså tørt før, så kan du til en viss grad sladde litt, liksom. Men ikke visste jeg at du var liksom... Du er rå på drifting. Ja, men du er gæren der. Jeg tenker, du er neste senda da. Men, liksom, ja, hva skjer? Men vi må jo bare være ærlige der. Du var inne på noe der. Jeg er absolutt, jeg har ikke masse baneerfaring. Jeg har vært på 4, 5, 6 track days kanskje i løpet av mitt liv. Men kanskje? Vet du hva, du trengte ikke mer for å innløse det talentet. Du har en naturtalent for det, ikke sant? Nei, det handler nok litt om... Det handler nok litt om at vi er de personene vi er som er glad i å prate og sånn, og at de kanskje synes det var kult at vi var med som et samarbeid i systemet. Jeg bare kødde litt med deg, men, men de lærer deg jo å... Ja, greia er, jeg skal inn i opplæring på Trackday med disse gutta med bilene de har. Det er en god del forskjellige biler også. Mm. Og min drømmebil, AMG GTR. Ja, stemmer det. Yes. Ja, de har masse fette biler. Sykt mye fett. Så jeg gleder meg veldig til å bli lært opp, og så får den jo se hvor... Det er jo en instruktør da, jeg skal jo lære andre mennesker å kjøre, så det er ikke sånn at jeg får kjørt masse selv. Nei. Så det er jo mer... Men jeg regner med at du får kjørt litt i starten når du skal lære. Ja. Og da er plutselig du han fyren som...
liksom sitter i førersetet og skal bli opplært. Og, ja. Sånn, da får du kjørt alle bilene. Jeg, så, jeg regner med at vi skal, dette må jo filmes, blant annet med andre ting vi har filmet, og skal filme i årets sesong. Vi har filmet masse, det kommer vi til senere. Men, så dette blir også en av disse tingene. Stemmer. Så det har gjort. Har også, kan være kjapt innom det, det er ikke så mye med biløret, men jeg fikk jo covid da, og klarte å evakuere en hel oljeplattform. Ja, så det er ikke mange som har på CV-en. Jeg tipper, altså når, hvis, når video blir løslatt, ja, så kan jo folk tydelig se at, ok, vi har en avstand her da, ja, men det er ikke behov. Men det er liksom ikke behov. Jeg kan hoste deg i ansiktet, og omvendt. Og omvendt. Ja. Nei, så jeg har ikke fått covid, for the record her. Altså, jeg har ikke hatt noen greier. Nei, du burde... Du burde få det, sånn at du bare kan bli ferdig med det. Nei, så det var jo en kort affære, det alt jeg har å si. Det var veldig kjipt. Da har jeg vært igjennom det, og han er i karantene oppe i Kristiansund. Ja. Så, I'm back. You're back. Du overlevde. System. Det yes. går bra. Og nå kommer du til å hete covid-Mats herifra ut. Men... Vi har gjort litt av våre felles ting også, Birk, men det kan vi jo ta egentlig, det kan jo egentlig du interessere litt på. Jeg vet hva, jeg kan innlede den med å si at jeg har jo en Cooper S, som sagt. Mange som vet det, og jeg har postet litt bilder og videoer på Instagramen vår. Bilprat podcast heter vi der, sånn for reference. Ja, den kan egentlig bare du poppe opp der, hvis på videoen kommer. Der. Der, ja. All right. Og den var typ, før så var jo den en ganske typ plain Mini Cooper S. Plus minus noen sånne fartsstriper over huden og sånne ischer rallylys eller 1000 meter. Men mer enn det så var det var ikke noe mer enn det egentlig. Nei. Sort tak. Oransje, gul body. That's it. Og den har fått en liten overhaling. Så gå fra den lille, søte, noen kaller damebilen, opplevde det noen ganger, for å si det sånn. Ikke da at jeg gjør noe. Men til å bli liksom den mer bøse, kall det sånn mikrosportsbilen, alle det greiene der. Ja. Så i forbindelse med at vi to også skulle på et vinterevent, og kjøre på Tisch, er det Tischleifjorden det heter? Tischleifjorden. Stemmer, så at vi skulle kjøre der, så tenkte jeg at, vet du hva, den anledningen her skal jeg bruke til å liksom overhalde minien litt. Folieringen var egentlig ikke en del av den planen, men det ble en foliering, og altså, vi har vel postet noen bilder, men vi postet på denne episoden her også. Ja. Det innebærte var en, alt som var oransje på bilen, så altså de større panelene, de større delene, det ble sånn blågrått, vil jeg ha sagt. De, sånn, kalles det blågrått? Kall det en Nardo Grey med bare en liten dråpe blå. Ja, mørk blått lys. Mørk. Ja. Så det var det. Også. Er det et spesielt lys? Jeg bare spør, for jeg har ikke sett. Eller jeg har sett liksom, ja, nei, den er litt sånn, ser noe blåskjær liksom. Ja, 100%. Den er sånn blåaktig. Fett. Sånn i lys, ja, vil jeg ha sagt. Ikke mørk. Da ser den egentlig bare mer sånn grått kritt. Ja, men jeg digger altså. Ja, den er, og det ser for meg da, på samme måte som Panameraen min. Ja. Hadde en litt sånn en sånn kritt og plain farge. Det så nesten ut som paint da, som at det var, altså at det ikke var folie engang. Ja. Og samme looken har typ Mini nå da. Men ikke for å snakke for lenge om det. Det med sorte detaljer, nye felger, som er helt svarta ut, og for å gjøre bilen til en, kall det litt sånn a la rallybil. Ja. Veldig a la da, ikke helt der, så bestemte jeg meg for å investere i lappidekk, isbanedekk. Og egentlig med en feiltagelse kjøpte en litt for stor ledd på 1,2 meter. Ja, den har vi jo lagt ut video til de folka også. Ja, og det, altså den ser jo...
foran så ser det ut som det, det er hele bilens bredde det. Ja. Og så er den jo denne drittfeit, ikke sant? Så, og på videoer, ikke sant? Det er svært, det er dybde, og det er høyde, ikke sant? Jeg kan si det på en annen måte da. Det er mye leddbar, liten bil. Ja, mye leddbar, liten bil, og... Altså, den LED-baren er helt crazy. Vi har lagt ut noen videoer på det også. Ja. Og den lyser, på papir så står det at den skal lyse 3600 meter eller noe sånt crazy greier. Så den er helt... Det er det dummeste. Ja, men ja. Det er veldig... Det blir dagslys enda du bare er overskyet, liksom. Ja, ja. Det er helt crazy. og vi fikk jo dratt på den isbanekjøringen. Minien ble dritfeit, og jeg synes personlig at nå ser den bøs ut, liksom. Ja. Hvilket kalde arrangement er vi var på, og var vi på noe spesielt? Det var i forbindelse med Pers hotell dette ble arrangert, så vidt jeg husker. Og da var det jo oppdelt på den, det fungerer jo slik at vi kjører på vann, vi kjører på en isbane, ute på en, er det fjord, eller er det innsjø, eller hva er det man kaller det? Det er en innsjø. Tislei fjord, Tislei. Ja, men det er jo en stor innsjø. Liksom. Det er vann i hvert fall. Ja. Kan vi være enige om det? Det er middle ground vår, er i hvert fall at det er vann. Enig, ja. Konge. Og det er alltid kaldt der oppe. Ja, veldig kaldt. Og som regel der, så er det, pleier det å bli måket opp, fordi du måker opp banen først med traktorhjerne og noe sånt sånt der. Mm. Så har du, i dette tilfellet hadde vi to baner, en som var kun for lappi, og den andre som var for alt som ikke er lappi, ja. Basically. Hva er lappi for de som ikke vet det? Det er egentlig bare noen vinterdekk med veldig mange pigger, ja. Og gjerne noen ganger også lenger pigger. Er det lovlig? Det er kun lov på isbane, ja. Og privat eiendom offroad, ikke sant? Samme som en heftig eksos. Samme som fra Gol til Slefjorden. Ja, den lille strekka der. Kanskje. Okay. Jeg bare spør. Ja, det kan fort være, jeg vet hypotetisk ikke. Sett for noen da. Hypotetisk sett, ja. Så er jo det veldig deilig å slippe å bytte det på isbanen. Men uansett. Men du var ute på der med den? Var ute på der med den. Ja. Det var jo, så vidt jeg husker, så var den lappibanen, den het Winter Challenge. Og bare når du kjører ut på den banen, så er det ikke sånn at du vet at den heter det fra før. Du står ut for banen skilt. Mm. Så da vet at du at de mener business. Du kan, det er ikke tid til å leke deg der. Og jeg merker at, ikke for å starte på en sånn negativ note, men jeg merker at det var litt, jeg er glad jeg testet de dekka på bilen, og at jeg fikk liksom hele det imaget på bilen, at liksom alt var rett, liksom. Fikk ikke OCD med de store lysa, og liksom, alt funket. Ja. Men nei, ja, ikke igjen. Hvorfor ikke? Du har ikke forklart det. Vet du hva? Kjøreopplevelsen med forhjulstrekk og lappidekk, det var ikke... det var ikke noe for meg. Det var ikke opp til forventningene. Nei, det levde ikke opp til forventningene. Det gjorde egentlig bare at hver gang jeg skulle gasse meg ut av en sving, for eksempel da, så hvis jeg ikke gassa, da satt den som en, altså det satt så bra. Ja, ja, det var helt sinnssykt. Helt dummeste. Men med en gang jeg gassa, så bare, ok, jeg mistet alt grep, og du fikk heller ikke på en måte beveget chassisen noe sted, for du fikk ikke styrt eller noen ting, så du måtte, ja, ok, greit, så kunne du dra i brekket da, men da er det jo i hvert fall helt galt, Mathias, og med tanke på at, bredden på veien er typ sånn 2 meter, og det slicer GT3 RS'er i 100 og helvete forbi deg, og du sitter her en liten sånn britisk mini. Det blir jo, altså, eller tysk faktisk nå, men altså uansett. Ja, du føler deg liksom sånn, shit, så utilpass har jeg aldri følt meg i mitt liv. Nei. Jeg skal jo ikke være her, jeg. Nei. Så, og det endte jo egentlig med at den bilen, minien, da sto veldig mye på siden, litt på grunn av at du kan ikke mikse og trikse med de menneskene som har lappi og de som er ikke, så... Og grunnen til det her er jo fordi de med lappi får jo en mye høyere hastighet. Ja, ja. De har jo et helt annet grep, så ja, ja. No mix. Nei, og den ser jeg også, blir det jo helt andre spor i veibanen, og det har ikke så mye å si for de som har lappi, men det har veldig mye å si hvis... ikke sant, andre. Men i hvert fall, eller med folk med vanlig dekk. Men jeg kan jo støtte deg litt på den der, da, før vi går videre der, fordi når meg og Martin, kompisen min, som vi var også der oppe på isbanen med, når vi kom dit, så fikk vi beskjed at vi skulle på en bane som heter Skogshorn, det er den for ikke lappig, ganske bred og flott bane. Stor. Det er mye plass til å leke deg. Og så kom vi ned der, rullet ned ut på fjorden, liksom. Du kjører ned på sånn, ned en bakke, og så ut på fjorden, og der står det en fyr, og så er det satt opp sånne skjegler,
foran, foran der liksom, der du skulle kjøre til Skogsholen. Mm. Og så stod det et skilt, svart skilt, husker jeg, med rød strek under. Winter Challenge stod det bare skiltet. Mm. Og så bare kikket han på meg, jeg bare pekte høyre venstre. Jeg visste ikke hvor jeg skulle da. Hvor vil du ha meg? For det var skjegler mot det andre stedet. Så jeg kjørte ut på Winter Challenge-banen da. Ja, stemmer det. Uten lappet da, riktig nok. Mm. Og her, så jeg støtter deg noe jævlig da. Men jeg hadde jo ikke grep. Nei, nei. Men jeg har aldri følt meg så utilpass. For det første var jo banen dritsmal, som du nevnte. Mm. Og biler kommer i... Og jeg, når Birk sa 100 og helvete, så er det 100 og helvete. Og det er på is, det er liksom... Altså, de kjører like fort som de skulle kjørt på en bane, liksom. Ja, for å si at legget er... Det er ikke 100 meter i gang, ikke sant? Det, de lengste leggene er kanskje, jeg vil si, 100 til 150 maks, da. Og de bare... Altså, de går sånn... altså, som faen forbi deg. Det er helt dummeste. Helt sjukt. Og jeg bare, fy faen, hvordan har jeg rotet meg ut her? Hvordan er jeg... Det her er ikke det jeg var på forrige år, liksom. Nei. Hva skal jeg gjøre nå? Fordi jeg måtte jo rundt hele den der banen, da. Og med den der kø-greiene jeg lagde. Jeg følte meg så jævlig dum der ute. Og jeg hadde 150 også, men mer julespinn, da. Ja, ja. Altså, det gikk i 40, sikkert. Ja, ja. Det var... Nei, det var kilometerklokka, den tikket i hvert fall opp. Ja, det var bare... Ja, det har jeg faen tenkt på. For det står veldig mange 100 km i timen noen ganger når det har høy hjulspinn. Ja, du, det jeg aner ikke. Jeg har jo sikkert kjørt på, si, 1500 km. Men i teorien kjørt 500, om du skjønner hva jeg mener. Du, det er faktisk sant. Ja. Vi skal... Vi kommer tilbake til det. Ja, fuck. Vi kommer tilbake til det, men det er faktisk helt skremmende. Ja, neida, så jeg støtter deg veldig i den der, Birk. Slik. Nei, men jeg er så glad for at jeg visste jo om denne historien her. Og jeg er veldig glad for at det var en annen i gjengen som kunne liksom backe og skjønne hvor kaos det var der ute. Ja. Og pitstoppen var jo like stor som banen, ikke sant? Banen var knøtt litt. Ja, ja. Sånn, du har en pitstopp til... eller kall det en pitstopp da, eller venteplass, der du skifter lappedekk til og fra sikkert, var folk som kom med, altså, jeg merket virkelig at de som var isbanekjørere typ, de kom G63, henger, GT3 RS, i, ja, ah, ja, ikke sant, det var faktisk sånn, skaphenger liksom, ja, er det gæren, de hadde liksom rå på rå bil, det er sånn, jeg skal bare bruke denne bilen til trekk, men det må være en G63 selvfølgelig, fordi, ikke sant, det må jo være såpass, ja, det må være såpass, det var faktisk en med sånn der, så svære Raptoren med snøskute bakpå, og også skaphenger, helt ja, ikke sant, altså, er, setupen er jo bare, folk er gale, ja, ja, folk er gale, men vi liker det, det er sånn, ja, jeg er gæren, Men i hvert fall, så det merket liksom at når jeg kjørte opp der med minien, ja, og på den pitstoppen, så skjønte jeg sånn at her er ingen å prate med. De ser på meg dumt og tenker, fy faen, hva skal du her liksom? Fordi jeg tipper de sitter der med klokka og tar banetider liksom. Er sånn, det er jo seriøse mennesker dette. Ja, ja, det og det er det helt sikkert. Ja, men sånn, ikke sånn da, men sånn, de tar det her seriøst, sånn banekjøring av dem, så liksom. Ja. Kontra på den andre. Det er helt greit, og det tviler jeg ikke på. Men jeg var jo, jeg, og jeg sier sikkert vi da, var jo der for gøy. Ja. Altså, vi var der for å, det var ikke, for record, det var ikke der du fikk korona, men vi var der rett og slett bare for å slappe litt av, for som vi vet, vi skal ikke snakke om korona i den podden her, men nei, det, ikke sant, man trenger noen pauser, og for record, det var ingen smitteutbrudd der oppe, det er utrolig nok. Som vi vet om. Ja, som vi vet om, ja. Det var faen meg helt sjukt. Men i hvert fall der oppe var det ikke koronatider nesten, så det var... Det var litt deilig. Du, det var så deilig. Ja. Å bare glemme det litt, og bare kjøre og ha interessen der, og uff, deilig. Om det var så smart, det er jo en annen ting. Men vi skal, men ikke noe koronaapparat, nei. Jo, etter det her da, for å hoppe videre, etter det her så... parkerte jo jeg da minien på denne stranda, eller der vi kom fra, rett utenom banen. Ja, det er snø der, men jeg liker å tro at det er en strand, en pitteliten strand der. Ja. Utenom banen hvertfall. Ja. Så tok jeg den andre bilen min, den Porsche Panameraen. Ja. Og det var jo dritgøy. Jeg ante ikke at den bilen var så leken og fri på isen. Så, altså, man skulle aldri tro det. Jeg tok...
Første dag så tok alle gutta rett ut på banen og kjørte hardt som helvete. Mm. Jeg dro på, det er to baner faktisk, det er nevneverdig. Det er en sånn, kall det nesten sånn pølsebane, jeg tror det er det man kaller det. Det går bare rundt og rundt og rundt og rundt og rundt. Det gir liksom en hel sånn, nesten sirkel. Ovalbane. Ovalbane, riktig. Ja, riktig faktisk, oval, ikke rund. Og så har du en sånn, det blir på en måte tre da, så har du en sånn veldig åpen parkeringsplass, der hvor du, det er ikke parkeringsplass, men det er en, liksom bare en firkant som er måkt ut, sånn at du bare kan gå helt crazy med donuts og sånt. Jeg lurer på når du brukte bremsetester på sånne politikjøringer og sånn. Men i hvert fall en helt åpen bane der du kan ta donuts og sånn. Og så... jeg stakk på denne pølsebanen, denne ovale banen, rett og slett for å lære meg nivåene av traction-systemet til Panameraen. Mm. Fordi det er jo en komplisert liten maskin det der med... liksom, liten... Ja, en stor, mellomstor, komplisert greie uansett. Ja. Den er jo da som sagt hybrid også, ikke sant? Og hvordan de systemene der kicker inn med... traction-systemet i sport, eller vanlig, eller hva noe enn det er, i alle forskjellige modusene. Mm. Jeg fant, however, hvordan det der, det klikket liksom for meg, og på en god måte. Ja. Altså, jeg fikk det til etter hvert. Mm. Og da var jeg plutselig good til å drifte, ikke sant? Og jeg har bilder og videoer, så det skal vises. Og da var det rett ut på banen, som de andre gutta, og leke. Mm. Og det, altså, vi kunne jo gjøre det der hele dagen. Det var jo dritgøy. Ja. Og vi switchet biler, og lånte hverandre, og ditt og datt. Og det var jo så forbannet gøy. Jeg satt mer i andre spillere enn min egen. Ja. På den helgen der, faktisk. Og man får jo det heftige adrenalinkick av å sitte på med folk. 100%. Og i år så var snøen litt sånn gram. Så når folk... Det her er på en måte pluss minus da, du får jo nevneverdige opplevelser av det. Når folk krasja der da, så gikk jo ting i stykker. Mm. Og Mats, du klarte jo faktisk å delvis kverke bilen din litt rann. Ja, det var lot seg heldigvis fikse, men det var det er småting, da. 22 minus der oppe. Mm. Så jeg tror det har en veldig sammenheng der, fordi jeg kjørte ikke ut en eneste gang med bilen min, men jeg var til tider veldig langt ute med rumpa. Mm. Inn i snø for å få litt sånn der flott snøfekk, siden det er så kaldt og sånn der løs snø, men den er som du sier, den var litt hard også. Så til tider hvis det kom langt nok ut, så var det sånn at den traff litt hardt inntil da. Men bilen din har vært ute, fordi jeg personlig har jo... Ja, det kommer vi til. Det kommer vi til. Men sånn, i hvert fall sånn, den, her hvor denne skaden skjedde da, så har det ikke vært en crash involvert egentlig. Det har egentlig vært å prøve å lage litt snøshow. Og så datt det rett og slett av små plastikdeler som datt ut av klipsene. For jeg tror det var rett og slett for plasten var for sprø på grunn av kulla. Så bare noen små klips på diffuseren liksom, og det var i hvert fall sånn... Ja, lot seg fikse, men det skjedde i år. Det skjedde, og i hvert fall, det er folk som mistet fangere. Jeg hørte om en kar som nesten totalvraket en Nielve Turbos. Ja, ok, greit, den har ikke jeg hørt om, men jeg tenkte på en GT 4-door. Ja, stemmer. Den er vel totalvrakt, tror jeg. Ja, og så, ikke sant? Så ting skjedde der, men jeg herpa ingenting på bilen min. Nei. Jeg skal ikke si at jeg, ikke sant, man kjører der for å lære og presse seg og sånne ting, og jeg skal si det med en gang at jeg lå jo over 100 og liksom drifta i sving. Så jeg testet jo, jeg prøvde jo mange ganger. Liksom det jeg fikk tilbakeslag i driften og, med kontraen og det greiene der, og jeg tenkte, nå... Nå liksom, for du ser det rett før du liksom krasjer ut av noe, så skjønner du det før det skjer. Ja, ja, 100%. Som oftest. Og så mange ganger er det sånn, nå, sitter jeg og sier. Og så liksom forventer at det er boom. Men så har det gått fint da. Så jeg var kanskje heldig der da. Ja. I hvert fall. Men det var mye sånn, kall det ulykker der ute. Og mange som herpa dyre ting. Og ja, det er sånn det er synd, men sånn er det. Jeg er litt usikker på, enten hadde dere ikke gjort det før, eller så var det rett og slett noen som kunne kjøre ganske bra, som rett og slett dro ut noe inn i helvete. Kan være en av begge deler. Jeg skal ikke peke i det hele tatt, for jeg vet ikke storyen. Men jeg så en knust 911 Turbo S. En 9-9-1. Mm. Ja, det er det. Jeg fikk... Man får litt vondt inni seg når man ser det greiene der. Da kjente jeg at det stakk litt også. Men mer om det, vente da, for å snakke litt mer rundt hva det gikk ut på. Etter de
isbanekjøringene, for det var to isbanekjøringer, en da fredag og en lørdag, så var det en slags en langhelg vi holdt på. Stemmer. Og etter hver gang vi var på banen, så, og jeg lurer på om det har jo vært noen av lytterne var jo der oppe. Ja, det var det. Så det er jo ikke, var ikke bare oss to alene, det var et relativt stort kalde arrangement. Mm. Litt i gåstein, men ja, vi dro jo faktisk opp som en gjeng også i, til dette vintereventet. Så ja, vi kjørte jo en slags kolonne oppover. Kovoi. Og så vi kjørte som en slags konvoi opp til eventet. Ja, stemmer. Som var en vennegjeng rundt oss, kan man si. Ja, stemmer. Så det var en veldig hyggelig tur, og så kjørte vi med de på banen, og med de samme folkene og andre. Ja. Byttet vi også biler på banen, og vi satt på med hverandre og sånne ting. Det var crazy. Verkt å nevne er jo at vi ble stoppet av politiet på vei opp, og en planlagt stans av oss på vei opp. Altså, dette var ingen rutinekontroll. Sånn er det, vet du. Så det var litt funny. Vi kom opp der, og det er jo mye dumt rundt her, fordi vi kjører ut fra en bensinstasjon. Da var det en Subaru VRX STI, det var min AMG, det var din Panamera, det var Minien, hadde du vel ikke med da? Nei, den var et annet sted. M2, M3, M4, det var en CLA45, masse greier. Og om de, så sto vi rusa og koset oss, det var total overtenning på denne bensinstasjonen, så når vi da kom vel... Og kan jeg bare si, hvorfor var det så overtenning? Jo, skal jeg si hvorfor? Fordi jeg måtte si til alle gutta at, gutta, vi må kjøre jævlig, jævlig pent, fordi virkeren har jo ikke mye å gå på, jeg skal ikke nevne mer utover det, men vi kjører sakte. Ja. Og da var alle gutta liksom ganske overtenning da, når de først stod stille og kunne høre lyden og sånn. Ja, så altså, var mye pops and bangs, for å si det mildt, på den bensinstasjonen. Og så er det mulig noen dro på litt ut der. Aner ikke. Det er i hvert fall, vi kom ikke mange kilometer oppi der, hvor vi da blir stoppet av politiet på en busslomme. Det var rundt Hønefoss, var det ikke det? Jo, stemmer. Ja. Ble stoppet av politiet på en busslomme. Og hvor de da stoppet oss, på grunn av at de hadde fått, fått noe telefon om råkjøring. Mm. Og det kan jeg jo bekrefte at råkjøring var det jo ikke. Nei, basert ingenting. På at vi måtte ta det rolig på... Det var veldig mye, veldig mye lyd. Det kan jeg tenke. Ja, det er jeg med på. Nei, så da var det jo stans og sjekk av alle i bilene bortover der. Jeg er så jævlig stresset. Jeg gikk ut med bilen noen gang og bare... Så det her er sertifikat mitt. Og så bare... Ok, greit, da er du good. Jeg bare... Ja, nei, så det var... Men det var en del av gamet. Det samme skjedde jo på vei hjem, for øvrig. Da var ikke jeg med på den turen. Nei, så det skaper litt... Det skaper litt, kall det... uønsket oppmerksomhet noen ganger disse bilene her da. Mm. Forresten, den busslommen må ha vært forbanna stor, sånn, med tanke på hvor mange biler der. Ja, ja. Svær buss der ute, altså. Og den ene kompisen vår har jo kjøreforbud på bilen sin, eller hadde da, egentlig det, men fiksa det på grunn av sota ruter, men det hadde han fiksa, men de hadde, det verste han hadde fiksa det på, hadde da ikke sendt disse papirene inn til Statens Vegvesen. Mm. Så han hadde da begjæring om avskilting på bilen sin, basert på, nei, så mye sur, men vi kom videre, og det var det er god stemning med å komme oppover mot bensinsen, eller mot de var strenge, men humøret var på topp selv. Ja, de i alle dager gjorde jobben sin. Sånn er det. Så det var jo takket Gud for, men... Men jeg ønsker å gå videre til en annen ting, Birk. Ja, gjør det. Du... har jo snakket om, som vi nevnte innledningsvis her, så har du snakket om også å bytte bil ved flere anledninger. Mange anledninger, uff. Og jeg klarer nesten ikke å prate om ting vi har gjort, fordi jeg ønsker egentlig å prate om det som skjer i dag. Hva som har skjedd de siste par dagene. Og så du har snakket om RS6. Vi har snakket lett innom G-Wagon og sånn, men det kommer vi også til i storyen. Og kanskje lytterne, jeg tror faktisk lytterne tenkte bare, nå har vi pratet sikkert 10 episoder om å bytte bil, men det har ikke skjedd. Yes. Har du byttet bil siden sist? Jeg har byttet bil. Jeg kjøpte meg en bil på, kjøpte og hentet bil samme dag da. På, var det da, nå skal jeg bare ikke si feil her, det var jeg mener det var en fredag.
Nei, unnskyld, det var mann... Tirsdag. Tirsdag. Tirsdag, nå gikk jeg sur her. Tirsdag 9. mars. Ja. Hentet jeg og kjøpte en splitt... Veldig så ny bil, ny brukt bil du får det, vil jeg ha sagt. Ja. Ganske så ny. Så... Da har jeg, kan jeg jo for, bare før jeg revealer det der greiene der da, så kan jeg jo si at det var mye jeg så på, og det er mye vi pratet om i tidligere podcast-episoder. Mm. Blant annet som du nevnte, G-Wagon, RSX, AMG GT4 door, har vært innom det meste. Vi har sett etter en daily superbil, daily noe med X-faktoren, ikke sant? Det er... Vært på leting lenge, og mm-hmm. hatt Panamera, og vært super fornøyd med den, og nesten vært sånn redd for å bytte, fordi jeg har vært så fornøyd. Mm. Men som sagt, det også nevnte jeg tidligere, at det er jo litt sånn en sykdom, du må etter hvert bytte, og sånn bare, den sykdommen har kanskje jeg litt ekstra start i meg. Ja. I hvert fall, jeg hadde en liten plan, for Mats jobber offshore, mm. og er da ikke til stede et par uker av månedene som går. Og jeg hadde tenkt å overraske den og pranke den. Og det klarte jeg helt fint altså. Ja. Men jeg hadde snakket liksom litt på FaceTime med Mats før revealen, og han skjønte at et eller annet var det som skjedde. Ja. Og jeg tror at han tenkte, eller du kan jo få lov å si selv da, hva du typ tenkte gjennom ja, storyen dette. Storyen her er vel egentlig at sammen har vi vært og sett på G-Wagon ved flere anledninger egentlig. Mhm. Og alt var egentlig klart, trodde jeg, for at du skulle handle en G-Wagon. Mm. Og du var i mye telefoner frem og tilbake med de som selger disse bilene. Mm. Og mye greier frem og tilbake der om hvilken bil og den spekken mm. og alt det der. Så jeg var jo, jeg trodde nå skjer det. Nå kjøper Birk min drømmebil. Det er jo hans sitt drømmebil også, Erik. Eller din drømmebil også. Jo, men det er jo din som har klart å hype det liksom, ja. Mest på meg. Så jeg var jo rimelig sikker på at det var det når du var så jævla hemmelighetsfull når vi drev og pratet på FaceTime. Det var ingenting. Så skjønte jeg at du hadde handlet bil, det var helt sikkert. Det var jeg sikker på. Og så skulle du komme da på verkstedet når jeg var der på en tirsdag kveld. Mm. Så skulle du komme innom der. Du var jo så jævla ivrig på å komme innom der også. Liksom, ja, jeg sa, hva var det jeg sa for noe? Ja, du var på, ja, var i Drammen. Jeg var i Drammen, ja. Skulle ta spraytan eller et eller annet jalla greier, og så sånn og sånn. Jeg kjøpte jo bilen på, faktisk på Porsche Porsgrunn, og det avslører faktisk ingenting i seg selv. Nei. Men, så jeg var egentlig dritnærme. Ja. Og jeg tenkte bare, ja, er du i strøket, bla, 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 for du hadde vel akkurat kommet hjem og noen greier fra offshoren, og sa at du, jeg kan komme innom da, altså, da regner du kanskje en time da, ikke sant? Ja. Men jeg var jo typ mer sånn kvarter unna, maks. Ja. Så i hvert fall så kom jeg, det er ganske mørkt ute, av en eller annen rar grunn, så var liksom døra åpen. Ja, vi stod og vasket bil ute. Midt på svarte natten. Ja. Men... Ja, folk gjør jo sånn, det er bilfolk, ikke sant? Ja. I hvert fall så kommer jeg nærmere, jeg tror ikke du ser helt meg. Men så begynner jeg å revve, da. Begynner å revve motoren, og da tror jeg det går opp et klikk at dette er i hvert fall ikke en G-Wagon. Jeg kan jo bare si det sånn, at jeg skjønte hva det var når du ruset, men jeg fikk veldig sjokk, fordi du vet når du har bestemt deg for noe i hodet ditt. Jeg har typ bestemt meg for at her kommer det, en G-Wagon. Mm. Jeg kan bekrefte at det ikke kommer en G-Wagon. Men det var 12 sylindre, synes jeg hørte der. Ja, 12 hissige sylindre. Ja. Jeg kunne minne om en liten F1-bil, Allah. Ja, jeg fikk nostalgia rett i ryggrammet. Altså, da tror jeg det er noen som sitter og tenker, ja, vet hva det er. Det er en Ferrari GTC4 Lusso, ja. Da V12-versjonen. Sort, altså sort metallic ute, sort interiør, karbon, litt sånne her ting. Det skjedde veldig fort, og det skjedde veldig spontant nesten. Ja. Men det skal sies at jeg har tittet på helt siden FF, liksom, bare off den bilen, hvis jeg noen gang skal gjøre det, og bla, bla, bla. Sitte og stirre på den, og det har virkelig vært en drøm hele veien. Og i hvert fall trodde jeg ikke at jeg kom til å skaffe meg Lusso. Mm. Ting har gått ganske bra i det siste for meg. Mm. Sånn
økonomisk sett. Det måtte ligge der. Og ja, jeg fikk en god mulighet, en god vei inn på å kjøpe en sånn bil. Det var, den lå på nett i 20 sekunder, liksom. Det var litt mer da, men jeg gjorde dealen innen 20 sekunder at den lå ute. Ja. Så da forsvant den veldig fort fra Finn. Ja. Så altså det, jeg hadde nok ikke gjort det hadde jeg ikke funnet en sånn deal. Nei. Det hadde jeg ikke. Men det skjedde, og jeg, altså, jeg er helt i skyene over det, og jeg tror ikke jeg heller har sagt det her på noe siste podd, men jeg har jo også solgt Huracanen min. Ja. Så da, nå har jeg to biler. Jeg klarer meg veldig bra. Det er helt klart. Birk, vi nevnte jo rett før pausen her at Reveal. Du har kjøpt deg en ny bil. Du har kjøpt deg en GT4 Lusso, en Ferrari. Ferrari, min Ferrari. Første Ferrari også, faktisk. Ura, faktisk, ja. Ja. Din første Ferrari, og jeg må bare si jeg er mindblown. Kan ikke du ta oss litt igjennom hvorfor gikk du, hvorfor valgte du den kontra G-Wagon for det første? Du har snakket om GT4 Lusso før, sant. Og etter å eie den nå, du har vel hatt den, akkurat hatt den en uke engang. Etter å ha eid den en halv uke nå, hva har du gjort opp noe mer i mening om bil etter å ha hatt den litt? Ok, par spørsmål der. Da starter jeg egentlig bare fra start til det siste spørsmålet. Og ja, nei, altså det som jeg tenkte da, var at grunnen til at det ikke ble G-Wagon var for at det, kort svar er jo egentlig at jeg fant ikke nøyaktig det jeg hadde lyst på. Fordi de bilene der er jo de er jo litt de er jo dyre. De er pricey. Jeg så på en, jeg skulle ha utgangspunktet en G63. Det skulle være 5 seter, full pakke. Jeg ville at den skulle ha vært innom et selskap, så den er momsfri. Det er jo ikke så mange som er med 5 seter og har vært momsfri. Det er ikke alle av de. Og så skulle det være sort, så litt sånn kjedelig spekt, men altså, det var det jeg hadde lyst på i hvert fall. Ja. Og så skulle den ha de her diamond-setene, jeg var helt obsessed med at den skulle ha det av en eller annen fucka grunn. Er det kun Edition 1, bare for kjapt innom det, som har diamond-set? Nei, det er ikke det. Ok. Så hvis de har diamond-setene på Edition 1, ja, stemmer det. Og da er det stitchet i det røde og det der standard, det greiene der. Men du får det i en annen vanlig ja, G63? Ja, stemmer. Og jeg var egentlig mest keen på bare å få det i en vanlig G63. Ok. Sånn i utgangspunktet, for jeg synes det ble litt på Edition 1 på G63, synes jeg det var litt, og det snakker vi også om, ble vi litt enige om at det var litt mye rødt. Ble litt, ja, i hvert fall inne. Ute var jo perf, men inne ble det sånn der, hva skjedde med setene der, liksom? Litt mye rød i setene, så, men ikke sant, det er jo sånn, bilen i seg selv, kjempekul, blablabla, men når du først skal putte pengene dine på da, så er du veldig gresen. Ja, og, det er sånn. Og sånn bare er det, ikke sant? Eller i hvert fall sånn for min del. Og det korte svaret er egentlig bare at jeg fant ikke nøyaktig det jeg hadde lyst på, og jeg var veldig, veldig, altså smi mens hjernen er varmt, jeg var jævla varm. Ja. Så jeg var keen på å bytte, men samtidig ville jeg ikke gjøre et dumt valg når jeg ikke var fornøyd med, eller noe sånt. Og, det må føles rett. Og, ja, altså det er sikkert mange som sitter og tenker, det vet jeg ikke, men det er sikkert noen som tenker der ute at, ja, faen, du blir jo fornøyd med en G63 som ikke hadde de og de setene, blablabla. Men liksom, det er sånne ting, hvis man klarer å ha litt OCD på det, og tenke at hver dag at jeg kunne hatt, jeg først kjøpte, det går en potensielt verditap og utgifter her og der, ikke sant? Ja. Så vil du liksom ha hele pakken, og det føltes ikke helt der, og derfor så, at the end of the day, ble det ikke Geländewagen denne gangen. Nei. Jeg var sykt keen på å ta den offroad med deg og lage, her var masse fet content for blant annet video og podcast og alt sånt her. Ja. Var drithært på det, men det bare ble ikke, og da gikk jeg liksom rundt på andre options også. Blant annet, da var jeg innom Lusso. Ja. Og så på det andre steder, og ikke den jeg endte på. Begynte liksom å føle at, herregud, det her jeg ønsker meg så lenge, og jeg drømmer om det her virkelig. Uten å egentlig ha kjørt det noe særlig. Men jeg har bare hørt lyden, jeg vet liksom pakken, basically. Ja. Og speksene, jeg leser mye på sånne speks. Ja. Det vet jo du, og det vet jo de faste lytterne våre. Ja. Det er jo sånn jeg er. Men jeg må bare si, da går jeg over til siste spørsmål, som da var om jeg har oppdaget liksom ved kjøpet noen ting som har utmerket seg, og
Det var, var det ikke det du spurte om? Jo, jeg egentlig svarte jo ikke på det første spørsmålet. Hvorfor endte du med å kjøpe Ølhusen? Jo, der kommer det. Nei, kort svar på det er egentlig... For det er egentlig ikke noe lange svar i det. Nei. Jeg fikk en fantastisk deal som jeg følte meg veldig fornøyd med. Og det, rett og slett akkurat i den perioden som har vært nå, så passet det med hvordan ting har gått da. For meg under pandemien, eller ja, ikke sant? Ja. Så... Nei, så det, da bare ble det sånn. Ja. Og jeg er strålende fornøyd nå også. Noen ganger har jeg sittet med den følelsen at shit, nå taper vi mye her, eller nå gjør vi sånn og sånn og sånn. Og sitter med liksom en litt uggen følelse. Men jeg er så tilfreds med det valget. Og for du har hatt den en halv uke nå? Halv uke. Ja. Og har du gått opp noe med... Blir du... Er du... Lever opp til forventningene, enkle spørsmålet. Altså, jeg må jo røpe og si at jeg avslørte en liten setning i sted før i dag til deg, og det var jo det at hadde jeg visst at den var så bra, så hadde jeg kjøpt den tidligere. Ja. Eller i hvert fall hadde jeg eventuelt kjøpt FF da, eller et eller annet sånt. Ja. Nå har ikke jeg prøvd FF over en lengre tid og fått ordentlig liksom, satt meg i det, men jeg kan i hvert fall snakke for Lusson, og det er at FF'en er da forgjengeren til Lusson, kan du si. Lusson er en helt syk pakke. Og Mats, du har også kjørt den. Du kan jo bekrefte overfor lytteren at det er... Jeg synes, jeg har jo hatt Huracan, Lamborghini Huracan tidligere, og den er en 1600 kilos bil med 610 hester, firehjulstrekk og bare en syk pakke. Og Lamborghini pleier å levere, så det er bra greier da. Ja. Jeg mener oppriktig at det er basically det. Litt tyngre, du merker at den er litt tyngre, det skal jeg ikke si noe på. Nei. Men altså, det er basically den samme pakken, ja. Men at du kan ha med deg ekstra folk, liksom du kan ha med deg to til. Ja. Og mer komfort på lengre turer, og den har bagasje. Altså den pakken der, men pluss at det er en FN V12-motor oppi der. Ja, det er helt dumt. Altså den er en egen klasse, den har ingen, du kan ikke sammenligne med noen ting. Nei. Det er en helt vild pakke. Ja, 100%. Og jeg sitter med akkurat samme, men jeg visste jo... Og nå snakker vi. Deg, da. Ja. Nei. Nei, altså nå snakker jeg bare, da mener jeg bare sånn for å translate litt inn i hva jeg mener da, ja. Så mener jeg alt fra, for noen ganger kan du ha en helt syk bil, en syk kjøreopplevelse, ja. Men det er ikke spesielt når du sitter inn, det du føler lukter, hva du tar på, alt er liksom, alt er quality, og du glemmer aldri at du sitter i noe spesielt, du har de fuckings paddle shifters som er fuckings, ja. 30 centimeter, ikke sant? De, ja. Altså, det er uten å kødde. De er dritlange. Ja. Alt er liksom litt ekstra og ekstra alle steder. Infotainmenten. Infotainmenten. Og... Skjermen er glatt. Det blir ikke sånn sticky og masse fingermerker. Det er masse sånne her småting som skiller seg ut. De her AC eller Airventsa ja. I titan og... Altså, hallo. Bilen er... Den lever opp til alle forventninger, men mer egentlig. For ja. Min del er det mer. Ja, og dette her er jo en psykokomplisert maskin. Den har liksom en gearbox bak og en foran, og V12 og fra 50 gear opp er det bakhjulstrekk, og før det er det liksom en 80-20-splitt, og det er et kaos, ikke sant? Ja, ja, ja. Men altså på en eller annen rar måte da, som også Chris Harris sier, det funker. Det funker så forbanna bra også. Han har jo eid en sånn. Ja. Ja, og han har jo også, ja, vi snakket om det her om dagen, at biler som Chris Harris har lagd, ja. Nei, unnskyld, som har, unnskyld, nå er det sent, som han har eid, ja, ja for klokka er jo faen, klokka er på to på natta, bare så det er sagt, som han har eid, så er det liksom sånn, det sier jo noe da, han legger pengene sine på det, det er ikke noen pressebil han har lånt, nei. Han har kjøpt det, det sier ja, ja. Seg, men i hvert fall, det, altså, ja, det, jeg må nesten, kastet ut der at det må beste bilen jeg noen gang har kjørt, liksom. Ja. I et totalt sett. Ja. Jeg kan jo støtte deg fra mitt synspunkt. Du har vel prøvd en sånn før, har du det? Jeg har prøvd liksom ja. Sånn i prøvekjøring, men du får liksom ikke helt... Det blir ikke det samme. Du får ikke teste og sånn. Men jeg nå liksom, nå har jeg sittet med deg som eier den bilen. Jeg har sittet og kjørt den. Jeg har fått stille spørsmål. Jeg har sittet på med deg i mange dager nå. Vi har kjørt masse, filmet masse, koset oss. Og så fikk jeg prøve dette greiene her, og husker du det første jeg sa til deg, så det her føles jo ikke ut som en firesetter. Dette her er en
two-sitter. Sånn, ja, jeg kan jo støtte deg på at den føles litt tyngre enn en two-sitter, men det glemmer du ganske kjapt. Altså. Vi, selvfølgelig hadde du satt deg fra en Lambo til en GT4 Lusso, merket forskjell i bytte. Men kjører du GT4 Lusso noen dager, det er som å kjøre en to-sitter. Og det draget med V12 naturlig aspirert, mye hester, 690. 690? Ja, det er... dummeste inndrag. Altså, jeg bare... Jeg smilte fra... Om smilet kunne gått rundt, så hadde du gjort det. Det var... Bare sånn av å sitte og snakke om det her, så er det sånn... Vi sitter jo begge til og giggler nesten. For det er... Altså, man blir sånn... Du glemmer ikke den opplevelsen med det første. Jeg gjør ikke det. Du sitter og holder liksom deg fast for their life. Ja. Når du dreier på der, på banen, ikke sant? og... altså, det går fort... Altså, aksen blir mer og mer G for hver... Altså, høy... Høyere tyrtall du har, det er helt sjukt, jeg klarer ikke å stokke ordene mine nå, men det er en helt, jeg må nesten selvskryte det eget kjøp da. Ja. Men det er fordi at for min del er det helt surrealistisk. Jeg trodde virkelig ikke at jeg kom til å om så ta meg råd da, til å kjøpe en sånn bil. Fordi det, i mitt huvud så var det liksom en uoverkommelig greie da, som skjedde. Ja. Som du for fikk jeg er jo en, kallet en investor, ikke sant? Jeg må ha litt for å lage mer. Ja. Og da tenkte ikke jeg at jeg skulle kjøpe meg noe sånt. Nei, rett og slett. Jeg må bare gratulere deg, for det er ikke ofte jeg har sittet med en følelse. Du har hatt mye bil så lenge vi har kjent hverandre, men det er vel første gang jeg ble ordentlig litt sånn der, litt jealous, faktisk. Jealous? Selvfølgelig, jeg skulle ønske jeg hadde en Huracan. Men du heller visste ikke at den var liksom sånn som den Nei, var? Nei, jeg ble veldig overrasket, fordi når du har snakket om GT4 Lusso og alle de tingene her, før, som en del av du har snakket om GT4-door, eller AMG GT4-door, du har snakket om RS6, alle disse tingene du ønsket deg, som også jeg liker disse bilene her, misforstå meg rett, det er bare at for meg har ikke det, jeg har ikke hatt budsjettet til det enda da. Men så når du har snakket om GT4 Lusson, så har den for meg ikke vært den liksom, altså ja, 100% den er der oppe, men jeg har liksom ikke tenkt sånn, ja, fet bil, har du råd til det, kult, kjøp liksom, men jeg har liksom ikke satt meg så veldig inn i den heller, fordi jeg vet ikke, det har bare vært en sånn V12 4-door, jeg kaller det F12 på med 4 seter liksom, ja. Nei, eller 8-12 for den saks skyld, egentlig, den saks skyld ja. Så det var liksom, jeg hadde ikke gjort meg opp så mye mening om den, så overraskelsen ble veldig stor når jeg faktisk fikk lov å prøve dette og sitte på med det. Det var og en, lyden! Ja. Å fitte helvete! Ja, det var utrolig bra. Jeg trodde utrolig, ikke jeg likte sånn vepselyd engang. Jeg liker jo pops, det er jo greia med liksom, men, men fitte helvete, så fet lyd! Ja. Helt sykt. Low range, high range, alt sammen bare wow. Jeg kan bare nevne at vi har filmet masse av det her. Ja, vi har blitt kjempeflinke til å filme og kjempeflinke til å vlogge. Så dette skal sendes videre til en fyr som skal redigere dette for oss, og det vil komme fremover nå. Og vi har egentlig alle bilanledninger, eller når vi er med hverandre nå, så filmer vi. Så, ja, enda så fucking kleint det er å vlogge inn liksom blant folk, men det får bare, det blir content, bare, det blir bra. Det blir content. Så, nei, jeg må bare si gratulerer med den bilen, Birk. Du, tusen fucking hjertelig takk. Jeg kan ikke engang nesten tenke på at vi sitter minus 5 meter ifra den der jævla bilen, fordi den er på video til dere. Den er rett igjennom den veggen her, ikke sant? Det er helt surrealistisk for meg da, at den eksisterer her iblant oss. Det er en ting jeg ønsker å gå videre med før vi avslutter i dag, Birk. Ja, det kan jeg. Ja, nå begynner tida løper. Ja, vi har pratet lenge, og vi skal jo spille inn flere episoder denne uken her. Så det, vi skal kjøre på. Så det kommer til å skje. Ja, noe deilig det er å være tilbake igjen. Det er veldig godt. Men det er en ting som lytterne våre har sett på vår Instagram, er at vi ser etter flere folk. Ja, det. Og det er litt viktig å ta opp, fordi visjonen vår med Bilprat er jo at vi skal levere på egentlig mange plattformer. Mm. Og vi har nå på veldig mange måter, vi kan si vi har innfridd på det, men vi har faktisk satt i sving da. Mm. Vi lager nå videoer. Vi har innsett at de kommer ikke til å redigere, så det outsourcer vi. Stemmer. Ferdig. Og vi ønsker også å ha... Ferdig har du blitt Østkant Oslo, eller? Ferdig, vi bare legger den død, altså. Vi legger den død, da. Ikke tenk. Nei, jeg er fra Sandefra. Ferdig. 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 Rekt. Neida. Og så
har vi søkt etter flere folk som ønsker å være med i teamet vårt. You guys. Mm-hmm. Og vi har fått utrolig mange forespørsler. Mm. Men vi har enda ikke gått det valget å kalle ansett noen folk i teamet. Så det er fortsatt muligheter. Jeg sier ikke at de som har søkt noe er uaktuelle, for det er det ikke. Vi har bare ikke gått igjennom de. Nei, nei, ikke. Men det er ikke for sent å søke. Vi ønsker flere folk som kommer med gode innspill, som søker, kan komme med rett og slett et godt bidrag under vår paraply, være med på mye gøy, og ha det bare... Mm. Vi snakker om å ha en podcast til for mer vanlige biler, og det er en bilprat-podcast til, men med andre verter. Og om så det skal sies, jeg tenker jeg bare kan legge til en. Jeg vet ikke om det er helt cool med deg da, Matsaren, men det er jo at hvis du tenker at, vet du hva, jeg kunne passe til en av tingene, eller å ikke for eksempel redigere, men jeg kan... Så, og du har gode ideer og sånne ting. Altså, hook oss opp. Ta så send oss en DM eller søk på en av stillingene eller en av oppgavene. Så har vi i hvert fall muligheten til å nå fram til deg. Hvis ikke, så aner vi jo ikke, ikke sant? Vi er, jeg vil si vi er med på gode ideer, for å si det sånn da. Ja, ja. Ikke da at vi har akkurat tom for det, men jeg mener, vi ser etter noen som kan bli med denne lille paraplyen vår som du refererer til. Ja, for det skal jo sies at Bilprat har mange avtaler, og vi har utrolig mange forespørsler fra kalle mange kanaler, men vi holder på med mye greier, og vi ønsker å egentlig ta tak i alle disse mulighetene vi får også. Mm. Og da, vi er bare to personer, vi trenger egentlig et lite crew, og det har vært litt gøy da, å ha med flere på dette. 100%. Så, jeg vet ikke om vi skal bare avslutte der, og så gleder vi... Eller? Ja, det er egentlig helt kurant. Det blir mange episoder fremover, så... Gjør det. Nå må vi bare... Vi må. Vi vil, og vi må, og det blir. Ja. Det blir mye greier, men se nå etter en YouTube-kanal à la Bilprat noe. Ja. Vi poster på Instagram, vet du, og der blir det delt. Men det er mye vlogging om dagen, så det skal nok komme ut veldig... I nære fremtid nå. I nære fremtid. Det tror jeg. Ja, kanskje etter neste episode, kanskje ikke, kanskje før. Jeg tror det. Vi får se. Vi får se. Alright. Greit, men da bare snakkes vi for nå. Vi ses neste gang. Ha det. I still love you. Faen, vi må bytte de der, altså. Don't ask me. Ask China that question.